Halla og velkommen til back nine av Rungelsputten 2020, Bogey Boys edition. Ja. Det er... Velkommen tilbake til studio. I studio, ja. Vekle Salten Garasje. Ja, hovedpremier er sponset av Guru Discord. På back nine nå? På back nine nå. Vetle Salsen leder, han har even til nå. Greit nok det. Ja, det er greit nok det. Sigurd pluss fem. Her er stort gap da. Ja. Mellom at, første og andre plassen. Hatt noen ganske fine kast innimellom han. Ja, Sigurd også. Ja. Ja. Lavran sa rota noen steder, men ellers spiller han jo greit. Pluss fem her nå. Og Sander da. Er du fornøyd, Sander? Tvil. Pluss ni. Alle har en sånn runde. Ja, hadde jeg det. Så er det også det, Dorp. Ah, navnet mitt. Det står på skjermen. Ja, det står på skjermen. Her har vi kakao. Vi har fått kakao. Mm. Jeg tok med krem, Mats med kakao. Kakao er viktig, for det her, det er ikke glovarmt. Det er ikke peisestemning og... Det var varmere vi trodde da. Det var det. Er det meg? Det er nok deg, ja. Hull 2, par 4, 125 meter. Mm. Hvis det er et par 4 som du kan figel på, det er et par 4 du har skuffet over par. Ja, men altså... Par er jo alltid greit, det er ikke krise. Ikke men, på det hullet der. Det ok da, greit. Nei ja, men... Men altså... Vi vil ha en birdie. Tenk hvis du får OB og bogey og det... Det bør være birdie. Fornøyd med det, Sander. Det bør være birdie. Ja. Sander sa han fikk helt vondt hver gang jeg sa det. Det er ikke OB i hvert fall. Hører vi hunder i bakgrunnen her, det... Kan spille seg en birdie der. Han kan jo det. Sigurd. Åh, den er litt lav, for den går inn i buskene der. Jeg tror det er greit, for den hadde gått OB. Han er ikke OB nå. Lavrans. Ja, den ligger riktig, en igelputt, men... Liten foran fleksene, det hadde jeg, hva følge jeg gjort. Sander, sjekker forholdene, ja, det var akkurat det jeg skulle til å si. Så smeller han til. Ja, men litt lav. Ja. Bare. Sigurd, Ja, men... Ja. Jeg tror han skulle ha en flex, ikke en roller. Det tror jeg også. Sander med rocken sin. En av de mange. En av de mange som han... Altså, han, denne her fikk han jo av Eskil, vet du. Kjøpt den, tror jeg. Ok, da. Jeg har ikke detaljer på det for... Altså, det forholdet der, faktisk. Nei, men... Nei, i hvert fall... Vestle kaster nummer 2, gjør han ikke det? Vettelig kaster kast, ja. Han ja, han kaster en disk. Kast. Han kaster en disk. Litt forbi, men han kaster den. Han kaster den. Lavrans kaster kast nummer... Kast. Nå blir det veldig mye kast her, men han kaster kast nummer 2. Vi må litt ned, 2. Mats. Lavrans kaster. Mm. Han ligger rett ved kurva. Deilig med kakao, ass. Sigurd! Treffer nesten derfra? En kameramann der også. Det var en i frontene som var... Oi, se! Sander, går han for en turbo? Nei, ser ikke sånn ut. Nei, ikke sånn. Ser ikke sånn ut, nei. Ja, må legge seg ned der, litt. Må legge seg ned der, litt. Ja, men altså... Åh, for en putt av Vetle Salversen. Vet heller. Da ligger han minus 1. Fikk birdie her nå. Det er, ja, det er bra. Ja, det er bra det. Sigurd, åh, den sneik seg inn, eller ja, den... Holdt på å gå ut. Ja, ble oppi. Den ble oppi. Lavrans putte for birdie her nå. Vi må ha replay på den der putten til Vetle Salvesen her. Så allerede flere replays. Dette lover en bra runde. Dette lover veldig godt for replay-runden. Veldig god putte av Vetle Salvesen. Hull 3. Par 3. Ikke 33 meter, men 65. Hvorfor sa jeg det? Men ja, her er det OB på... Både lekeplass og veier og litt... Litt forskjellig, litt snacks. Forskjellig, litt... Små snacks, litt små snacks. Ja, greit. Vetle kaster her, det er meget flott, er det ikke det? Litt snikker... Jo, den er... Uff, ai, ai, ai. Det er fint det. Vetle Salvesen, altså. Hva skal man si? Vetle måtte ta sjokolade. Vetle kommer og henter litt sjokkes her. Det får gå fint. Det får gå fint. Ja, altså, vi må jo bare si det at vi er jo samme kohort, så det går helt fint at vi holder ikke en meter. Ja. Men vi prøver å holde litt avstånd. Det er derfor vi sitter i garasjen til Vetle. Det er jo det. Sigurd kommer seg oppå der. Det samme gjør vel sånn... Nei, den er OB den. What?
Ja. Det er ikke... Ja, Sander har ikke en god flyt da, for å si det sånn. Nei. Dessverre, Sander altså... Sander har så mye flyt i hjelmen. Åh, den putter nesten. Ja. Kan sikkert gjøre sånn som Rune gjorde. Ja, det var en litt av en putt, hvis dere så det. Åh, kameramålen flytter seg. Det er aldri et godt tegn. Det er godt innspill. For å kaste. Er det ikke det? Hm? Kommer jo an på da. Hvis da? Kameramannen står oppe i kurva, er det et godt tegn. Ok. Sander, ja. Var det tredje kastet, Sander? Det var nok dessverre det, ja. Vettle for birdien. Setter den. Cashing. To birdie på vann nå. Ja. Mhm. Lavrans putter vel for en... Er det birdie? Det var par, tror jeg. Var det ikke? Var det par? Dessverre så var det putt for par, ja. Å, Sigurd! Den var ikke mer enn en måtte, hvis man skal si det sånn. Nei. Sander! Å, Sander bommer. Sander Rosseland. Dessverre, altså. Jeg føler liksom jeg... Jeg føler litt med Sander nå. Ja, jeg heier på Sander. Ja. Mye mer enn jeg heier på liksom de tre andre. Det er liksom irriterende å få en sånn dag på en turnerings... Sander spiller jo bra, eller spiller bra på denne banen. Ja, skjønner ikke hva som skjer. Nei. Hva skjer med alle? Hull 4, par 3, 98 meter. Skal ikke si helt hva som skjedde med meg på det hullet her. Fall ganske rett. Altså, du kan kaste alt fra putter og distance driver. Hva som passer deg. Putter er kanskje litt langt, men... Kaster du over 100 meter med putter, så er du ikke for langt, for dette er 98 meter. Og ikke gobe. Stopp. Perfekt. Vettel holdt på å gå på en kjempebra birdie streak her. Han har to birdie nå, og vi vil jo si at han bør jo få birdie derfra. Ja, han gjør det. Sigurd over... Litt. Nei, jeg trodde han skulle over. Det er veldig bra det. Stopp. Jeg trodde han var på vei rett mot asfalten, men den gikk jo. Hvis du hørte en litt sånn knertelyd nå, så var det bare jeg som åpnet kakaoboksen. Ja, nei, kanskje boksen. Ikke ta den så nærme mikken. Hva heter det? Boks? Nei, det heter termos. Termos! Boks? Hva er det? Sjøen. Lavrans, den går... Hvor er den? Den er ikke OB. Følte de dessverre ikke ordentlig med, så jeg fikk ikke det med meg. Vi snakket om kakao, vi. Ja. Sander... Åh, er ikke den fin da? Eller er den OB? Ser ikke så mye her, for vi har en score. Nei. Åh, det er OB, dessverre. Sander, nå er du... Nå skal jeg ikke si du er dårlig, men du er... Han har litt uflaks også. Han har uflaks. Ja, der han har Lavrans, ja. Ja, ikke OB. Åh, Ja, det hadde vært litt av en bullpit da. Det hadde vært en instant replay, for å si det. Ja, en liten replay, ja. Sander putt for par. Veldig bra, Sander. Det er jo... Den er viktig. Vi tar den som en liten birdie. Vi gjør det. Vi... Ja. Vi her i studio. Vi her i studio tar det som en liten birdie. Men altså, det var ikke birdie da. For å si det sånn. Det var ikke birdie. Sigurd går for Paige Pierce-teknikken sin. Bare flikke litt med håndleddet også, så blir det helt likt. Åh, ikke god be. Ok. Ja, den ligger greit. Han var ikke helt fornøyd. Nei, han var ikke det. Den setter han. Men han putter for par. Vettle, trenger du å putte den i det hele tatt? Bare litt krem i kakao. Bare litt krem i kakao. Derfor du var så stille. Ja. Yes, hull 5. Dobbel vando her. Det er ikke langt, 65 meter, men det er ikke lett. Det er den dobbel vandoen der, som egentlig bør være ganske lett. Det er den som av Vettle, ser du her, kaster ekstremt rolig. Vettle kastet veldig rolig. Han prøver nesten å legge seg bare rett foran vando, sånn at det ikke skal bomme. Sigurd... Er vel litt mer offensiv, men... Men han treffer, ja. Veldig bra, Sigurd. Kastet foran. Super Sigurd. Super Sig. Super Sig. Super Sig. Sig, det er det vi kaller han, vet du. Ikke det at han kanskje tar seg en Sig iblant, men... Åja, hvorfor kaller vi han det, ja? Nei, jeg vet ikke. Kanskje han heter Sigurd. Åh, oh. Lavrans. Er det mandobom, eller? Ja. Stoppet den før? Nei. Ja, den stoppet før veien, men faktisk. Men han har ikke veldig lett kast for det om, på neste. Nei, du må jo gjennom mando, han... Sander, og turn. Åh, den er flott. Yes, Sander! Åh, perfekt, Sander! Yes! Veldig bra, Sander. Altså, vi må ikke være så på Sander, altså, vi kan ikke heie på noen der. Jo, det er akkurat det jeg gjør, jeg heier på Sander. Ok, da.
Men her får han sin. Åh, han gikk forbi. Jeg håper den gikk gjennom. Ser ikke ut som noe annet her. Vet det. Ja, ok. Det legger seg inn til en par. Synd. Blitt så vant på det at Vettel tar burler. Ser vi at vi ikke har fått opp at Vettel fikk burler på forrige gang. Nei. Synd for Lavrans. Synd for, nå skulle jeg trodde jeg skulle si synd for Vettel, men... Og får han ikke den burlen? Sigurd putter for... Det er så dårlig, det er kjempedårlig. Oi, Sigurd. Nå var det litt rot i scorecardet her. Ser du at Sander fikk tap out burlen? Tap inn. Han fikk burde, ja. Veldig bra, Sander. Ok, det er meg. Hull 6, par 3, 57 meter. Nei, det er ikke så kort. Litt lenger, tipper jeg, men... Ja, vi også tipper det. Og kurva står ikke sånn, da. Den ikke står... så veldig mye OB å snakke om, utenom den asfaltlinja rett foran. Har han kastet? Ja, han har kastet den. Men den går jo ned, dessverre. Ja, nesten eis. Uff. Men det er ikke OB. Det er ikke OB. Nå ser vi scorecardet har blitt fikset oppi. Det er bra Vettelig. Det er jo... Bra redigering. Vettelig redigerer på seg selv. Det kan fort... Neida, nå skal jeg. Men Vettelig sitt kast her er jo nydelig da. Perfekt. Det var greit skript da. Uff, Vettelig. Det var sånn som Sigurd ville sagt det. Sigurd! Mm. Kaster en disk? Okay. Gjør han det? Ja. Oh. Det er gapet, jeg har ikke sett så mye av. Det er gapet med en litt årsabil disk som er der. Stopp. Ja, ok, jeg kan spille som... Kan putte derfor. Det ja. Kan han så absolutt, men... om det er sannsynlig, er vel kanskje heller et annet spørsmål. Ikke gobe, bare veien. Okay, nei, den gikk over. Takk og pris, jeg har det godt. Takk for alt som jeg har fått. Ja, men greit, da avslutter vi den kristendoms... den gudstjenesten? Gudstjenesten. Det er det det heter. Ja. Lavrans par. Lavrans par, ja. Jeg vil kalle det da. Sigurd spiller seg inn. Sigurd par. Sigurd par. Vettle Bogey og Sander Burley. Eller motsatt. Nei, Sander får jo par. Ja, Sander par. Sander par, eller, altså han har ikke pyttet noe, men... Vettle 8 Bogey. Vettle med en fin Burley. Da er han på minus 4. Fy søren, altså Vettle. Ai, Sander bommer. Denne runde her er tung for Mr. Rossi, Rossiland. Mr. Rossi? Men, ja, ja. Han, du ser jo, han har fortsatt humøret, faktisk. Humøret oppe. Sander har alltid humøret oppe. Ja. Hull 7. Det er jo 94 meter. Det er det, vet du. Det er par 3, vet du. Det er par 3. Tenk det, og så går det rett ned her. Så, Rett! Nei, ja, men det gjør det da. Det går ikke rett ned. Nei, men det går ganske bra. Det går nedover. Ja, ja. Vettle med en T-Bird. Oi. Liker rollerplayet. Du gjør det, ja. Nei. Men den er OB den. Jeg tror ikke det var det han prøvde på ellers. Så. Nei. Det var han la litt for mye endaks på den. Ja, vi glemte å si det, det er OB ute i høyre da. Ja, det er OB. Du så OB-linja. Jeg tror Vettle ville demonstrere den ut fra at vi glemte det. Mm. Oi, Sigurd gjør akkurat samme, bare litt kortere. Men den gikk ikke OB da. Mer krem på Edvard. Jeg hører så helt syk ut. Edvard. Åh, den så fin ut da. Se på Lavrans. Mer krem på Edvard. Nei, men se på... Lavrans kastet flott. Nei, han gjorde det. Husker du flott? Det er ikke noe jeg ofte, bruker ofte. Flott og fint. Ja, altså... Flott er det du får om sommeren i skogen. Ja. Og så er... Sander treffer dessverre treet der, så han får... Oi, mikrofonen! Her. Nei! Vettle. Ja, Vettle er i backstage her. Vettle vil også ha litt grann krem. Oppmerksomhet. Ja. Sorry for den, men... Jeg håper ikke det blir air rape. Ja, vi prøver å fikse opp her. Men nå, jeg tror den er greit. Ja, Vettle... Det er nesten som vi skal ha det på video her, men... ja, men vi fortsetter. Ja, film vi ikke galt. Den, ja. Ja. Sander spiller seg inn til en par. Ja. Jeg fikk helt panikk. Jeg fikk helt panikk. Vet du, må bare bort og fikse litt mikken der. Ja, han må det. Fint, rett og slett. Fint. Fint. Går Vettle på en... på double? Gjør han det? I huleste. Klarer han det?
Og så slår han seg i huet, det så jeg det også. Da kan han skade han. Må ikke slå på hardt, for da kan du skade deg selv. Du må ikke slå på hardt. Nei. Da er forsiktig. Men vi må ikke ha noe dødsfall i Bogeboys her. Bare for at det går litt dårlig, så må du ikke slå deg selv. Nei. Her er det... det er deg. Her må man opp... Nei. Hull 8, par 3, 78 meter. Forrun. Eller du må ikke kaste forrun, men det er vanlig. Der står jeg, vinker, Mats også. Hei. Hei på deg. Ja. Yes. Da er det Lavrans som kaster først. Han fikk jo pine med en par. Fikk han det? Pine med, det gjorde det Sander også. Pine med. Pine med. Og den så jo feil litt for tidlig dessverre. Så er det Sig. Sigurd Holst Omlein. The Sigster. Åh, den så var ikke den parkert da. Den så veldig parkert ut den. Var det ikke det da? Ja, var det ja. Men ja. Åh, oh, Vetle. Dunk! Det er så ekken lyd å høre på i discgolf sammenheng. Kom litt an på, er det du som kaster, så er det det ja. Men er det en du spiller mot? Det er en fantastisk. Ja, greit, da går vi videre. Det har du! Ja, men... Åh, ja. Sander kaster med sin, eller hva, ja det var Sander ja. Med sin disk. Det lover hans får den jo ikke, kanskje så langt som han har lyst til. Sander litt kort, da blir fin det dessverre en bogey på Sander. Dessverre altså, Lavrans og på en bogey. De to som gjorde det så bra på forrige hull får en bogey, det er synd. Vetle får en par. Ja. Da er vi på hull 9. Det er lovlig kort par 4 hull. Par 4 og 78 meter, men det er jo en, det er jo grunn for at det er par 4, og det er jo den svingen og at det er så mange trær og... Ja, det er ikke et lett kast. Men det er mulig å få eagle, det var jo noen som fikk det. Av to eagles her. Ja. Kanskje en av de var på dette kardet, jeg husker det ikke helt. Åh, den så fin ut, men jeg traff noen trær og noen greier. Da blir det nok bare satse på en birdie. Det er jo gøy å si da. Satse på en birdie, søren. Ja, må du spille seg inn til en birdie. Ah, søren ass. Oi, den var lav. Han gikk for den ruta. Ser ut som at Vetle må spille seg inn til en birdie her nå. Søren. Søren ass, birdie. Hvorfor? Jeg tror jeg fikk par begge rundene der, og det er ikke... Det er irriterende. Det er ikke noe jeg er fornøyd med da, det er ikke noe jeg er stolt over. Nei. Det er det jeg snakker mest om, liksom. Sander! Den er det fyttig? Nei, ikke kick så langt. Åh, den kicka veldig bra den. Ja, for en skip, Sigurd. Jeg tror ikke det er en skip, men... Jeg tror det heter kick, ja, men man kan kalle det hva man vil. Kick eller bounce, eller disk av tre, eller... Lavrans kommer dessverre litt kort. Lavrans er en superputter, så jeg tror på han. Nei, men bra han er god til å putte, si. Det er meg. Det er deg, ja. Men Lavrans er også god han. Ja, men du er bedre da. Takk, Mats. Neida. Sigurd spiller seg rolig opp til en birdie. Veldig bra. Skit, men det er det han må. Skit med å spille seg opp til en birdie, men ja. Sander gjør vel det samme? Sander, han, dessverre. Han gikk vel litt for det. Ja, han, det så ut som det. Han, det var han som lå best til en igel. Ja. Lavrans har vært litt off i dag. Ja, vi må kunne være så ærlig å si det. Både Lavrans og... Det er jo på en måte ikke slemt. Det er jo ikke det. Det er sant på en måte. Ja. Sigurd, bra Sigurd. Nå er vi på det kjente hull 10. Se et sånn kult bilde. Se på gutta. Rene modeller. Gutta boys. Hvor er Sigurd? Å, Sigurd, der kommer Sigurd. Oi, det var nesten utrynte, tror jeg, men... yes. Åja, meg. Hull 10. Enda et par 4. 97 meter. Signaturdisken... Nei, signatur. Hullet til denne midlertidige banen. Ja. Ja, det er en mando der vi gjennom. Her er også igjen. Det er en kurv du er oppi. Ja. Sigurd kaster først. Sigurd kaster... Åh, ikke gå i vannet da! Åh, den går så sykt i vann nå da! Det var det han sa! Nei! Åh, det skriket til Sigurd. Du hører han er trist og lei. Det høres som en sånn dikter eller noe fra 1980. Ok. Du hører han er trist og lei!
Jeg tipper du mente 1880, men det er greit. 1980 tar jeg. Åh, den er fin. Nei, det er mandelbom det. Hæ? Pin. Oh, jo. Mandelbom på Sander, dessverre. Lavrans. Åh, den ser fin ut. Fade, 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 fade. Fade da, kom igjen da. Gjør da. Høres som den ødela en del med ting. Det er mandelbom det, og pinen. Sigurd? Inni kajaken. Var det Sigurd som fikk det? Nei. Nei. Sander er fornøyd. De er ikke fornøyd. Jo, Sander var det. Sander smilte i hvert fall. Han sa ja, jeg er fornøyd, veldig. Var det, det var Vettel. Derfor jeg kaller han Superman. Var det Vettel som sto inne der? Så er det Lavrans fra Drop Zone. Åh. Og så er det Sander fra Drop Zone. Sigurd skal også fra Drop Zone. Åh. Jeg skjønner at Sander er litt frustrert nå. Vettel tar seg et kast først. Åh, oh, den trodde jeg ikke i. Ja. Ja. Dessverre trodde jeg. Neida. Sander legger seg opp, men nå lurer jeg på hvor Sigurd skal kaste. Det er bare å glemme Sigurd. Sant det! Sigurd måtte ta seg en liten badetur, så han var så kald og hadde ikke lyst til å kaste. Det får vi kanskje se etterpå. Ja, Vettle putte for par. Så Sigurd tok den dårligste scoren som var på det kar der. Ja, han gadd rett og slett ikke å spille det siste. Åh, det er bra, Sander. Det er faktisk, det var godkjent, for han plukket opp minien før han... Åh, sin Lavrans. Så da tar både Sigurd og Lavrans som dobbelt, da. Dessverre. Ja, instant replay. Ja, det der er slemt! Kan ikke ta replay på det der? Nei, den synes jeg var... Det er drøyt! Åh, her ser vi Sigurd, da. Oi, oi, oi! Er ikke det her som Baywatch, faktisk? Ser vi Sigurd i bukser her, er det vi gjør? Oi, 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 oi! Sigurd! Sigurd! Se på Sigurd. Ohohoho! Sigurd! Neida. Men det tror jeg var kaldt. Se på han. Se på han. Her ser vi... Vi ser runde 1. Sluttresultatet. Runde 1. Vettelig minus 3. Meget bra. Meget solid. Meget solid. Fikk en dobbeltbogey der, men... Ja, men det sier jo bare om hvor bra han har spilt. Sigurd pluss 6, Lavrans pluss 9 og Sander pluss 11. Ja. Det gjør jo det, for han hadde jo ikke plukket minus 5 et par, liksom. Det er sant. Så med det... Sander og Lavrans er vel kanskje ikke fornøyde, men... Jeg tror ikke Sigurd har det han heller. Nei, kanskje ikke. Men det er en runde til å gjøre det på. Ja. Det filmet ikke vi. Nei, eller det ble filmet litt av Vettelig. Filmet litt av Vettelig. Men, av Jon Eivind. Ja, men da spiller man jo sammen med de man spilte like bra som i runde 1. Ja, men det er kanskje, eller, ja, da må vi kanskje klare å avslutte, egentlig. Ja, vi må det. Men vi takker for denne runda. Denne gang. For denne gang, og så snakkes vi. Og så lik og abonner. Og kommenter. Hva skal man kommentere? Nei, det er det. Kommenter at vi er kule. Snakkes. Perfekt til musikken slutter.